Sognsvan, vi går til Lille Åklungen. Kanskje vi går til den store. Men den store der, bare på den siden man kan sove. På den man kan sove helt rundt. Her oppe man kan ikke, men man kan sove helt. Spør han hvorfor vi sjekker ut, så kan du si at vi skulle sjekke om noen sovet i fjellet.